Et non. Là. Oh. Jeg tror jeg skal kjøpe meg rotte. Rotte? Ja. Så utrolig ekkelt. Hvorfor er det ekkelt? Ekorn er jo søte. Ekorn? Ja. Ekorn er jo bare rotter. Uten av pelsen. Om et ekorn hadde kommet vandrende inn hit nå, og gnagd deg på tåa, så hadde jo det vært kjempesøtt. Men ikke hvis det var en rotte. Rotter er skadedyr. De spiser søppel, de ødelegger hus, og dessuten så kan man bli syk av dem. Syk? Ja. Hvordan syk? Jeg vet da faen. Bare sånn vanlig dødssyk. Nei, det er sikkert bare noen som har funnet på. Jeg lurer på hva jeg skal kalle den. Hva faen skal du egentlig med en rotte? Mate den, klappe den. Ja, jeg synes det er utrolig dårlig gjort hvordan vi behandler rotter. Det er ikke dems vær at vi lager deilig søppel du kan spise. Jeg skal ta ordentlig godt vare på rotta mi. Klappe på maven og... kalle den på Frank. Du er gal. Du har hamster. Et hamster er ikke en rotte. Et hamster er jo en litt mindre rotte bare. Å ha et hamster er som å ha en snill liten bror som man kan passe på og synes er søt. Å ha en rotte er som å ha en alkoholisert far. Det mener du ikke. Nei. Unnskyld. Jeg gleder meg til at du skal møte Frank. Jeg gleder meg også.